Hvis delen ikke passer, setter han den tilbake, og du må velge noe annet. Løftet hjelper til med å bygge en sti til ekornene. Kom igjen, Løfte! La oss begynne å bygge stien til ekornene. Oi! Ikke vær redd, Løfte. De vil ikke skade deg. De er mer redd for deg enn du er for dem. Passer perfekt! Vi er snart ferdige. Bra jobbet! Se, nå kan de komme seg frem til maten sin. Vil du spille en gang til? Åh, se på det! De er glad fordi de kommer seg frem til nøttene sine nå. Bobs parkplanlegger.